I dag skal du få lov til å være med meg en helt vanlig treningsdag. Havryggen gir en veldig bra start på morgenen. Du får kroppen I gang, og jeg kjenner veldig stor forskjell på at jeg ikke spiser havregryn til frokost. I tillegg så har jeg en shake med proteinpulver. Bra start på morgenen. Jeg har tre måltider som ja, vanlige folk ser på som middag. I dag skal jeg lage litt laks. Men når det begynner å nærme seg konkurranse, det mest torsk. Da har enda den luksusen I hverdagen at jeg kan spise laks. Jeg bruker lett crème fraîche, bare for å sette litt ekstra smak på det. Det mye bedre enn å bruke rømme, for eksempel, som mange gjør.